Da vi skal synge den siste salmen i begravelsen, så knekker Anne-Grete fullstendig sammen. Så går hun fra setet og mellom benkeradene, og så synker hun ned på kne, mens hun skriker på flytende narkomansk. Nei, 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 ikke gå fra meg, Jan-Erik! Ikke gå fra meg! Nei, ikke gå fra meg, Jan-Erik! Og hun holder på så lenge, at selv om vi forstår hvordan hun har det inni seg, alle forstår jo det, at det må være forferdelig vondt, så holder hun på så lenge at det brer seg en slags sånn skamfølelse over hele begravelsen, og hun bare fortsetter. Nei, nei, ikke gå fra meg, Henrik! Tanta vil holde meg i handen og si bare, syng Morten, syng, så jeg synger, vær sterk, min sjel. Og da kista er i ferd med å senkes ned og forsvinne under gulvnivå, så er Anne-Grete i ferd med å dette over kanten mens hun veiver med armene og prøver å fiske opp igjen Jan-Erik fra hølet. Nei!